Ja, det ikke alltid det lønner seg å være opptatt av å få hendene sine på Twitch. For da kan det fort hende at du møter en relativt habil motstander I Simen. Og nå det breaking news, folkens. Det ikke Simen Mr. Kain Gudbrandsen, men det Jeg heter Simen Kinn Gudbrandsen. Kinn Gudbrandsen? Navnet kommer fra Biri-trakten, eller? Ja, det en kinngård oppe I traktene der. Ja. Men du, du hadde jo en durabelig heads-up-run her I fjor, som gikk hele veien til finalebordet. Vi skal ikke behøve å snakke så veldig mye om akkurat hvordan det gikk der. Det var jo litt sånn vondt. La oss bare konkludere med at den beste spilleren vant ikke. Ja, dine ord. Du klar for et nytt run mot finalebordet I heads-upen, Simon? Ja, jeg synes dette den morsomste øvelsen, så håper jeg å være lengst mulig da. Jeg har jo sett på feltet her I dag, det sykt mye habile pokerspillere med I det heads-up-feltet her. Så hvis man kommer langt, så man god, eller? Ja, man må vel være det da. I hvert fall I runde to så må du være god. Ja, hvis du kommer til runde to, da du god. Da du skikkelig god. Det enig. Ja. Har du sjekket ut motstanderen I runde to? Vet du noe om den? Jeg har sett to navn, men jeg ikke sikker på hvem det Og Dark Horses, det alltid skummelt. Men det kan være noen jeg vet om, som jeg bare ikke kjenner igjen navnet på. Ja. Hva planen videre for uka? Eller har du vært her lenge nå? Kom du ned I dag, I går, I forgårs? Jeg kom på onsdag. Fått med deg litt sånn Mixed Game Festival og sånn, eller? Ja, jeg vant en Mixed Game turnering I går. Hey, nice. Det var gøy. Slo Tobias Leknes headsup der. På... Det enda bedre. Så det at jeg har spilt noen tøffe headsupper nå. Ja. God trening det å daske ut presidenten. Ja, det var morsomt. Vi var ferdige sånn I 3-4 tiden I natt, da, så det... Så du fikk litt beauty sleep, og så var du akkurat klar til frokost til å ta deg lett og greit videre til runde 2 I headsupen. Ja, så nå skal jeg slappe av litt en halvtime her, ja. Ta igjen litt søvn kanskje, og så... du klar for, hvor mange runder I dag hvis du tar alle rundene? Jeg ikke helt sikker, jeg tror det 3 eller 4. Ja. Jeg tar det litt som det kommer, jeg. Det... Ja. Blir det mixed games I morgen, eller? Eller 8-game? Ja, ja. Jeg har tenkt å spille alle øvelsene. Ja, hvis du ikke går veldig langt og blir forhindret fra å spille, selvfølgelig. Ja, ja. Men det eller du sånn som da løper mellom bordene og multitabler? Og... Nei, jeg tror det vanskelig, altså. Jeg har sett noen prøve med liten suksess. Ja. Så jeg tror ikke jeg skal prøve å emulere den siden. Ja, for altså, neste lørdag, teoretisk sett, så kan man jo faktisk spille både finalebord I main event, ladies, senior og turboen. Ja, nå kan jeg bare spille to av de da. Men, ja. Ja, for du ikke så gammel ennå. Så blir det maks to bord da. Ja. Det bør vi klare. Det klarer du. Du har jo spilt to bord på nett da, ikke det? Ja. Alt og noen flere. Ja, og noen innimellom. Ja. Du, Simen, alltid en glede å se deg på pokerbordet. Vi gleder oss til å følge deg videre I heads-upen. Det ser ut som det kan bli tøff motstand. Vi har tatt en liten titt på bracketen. Det noen tunge navn på din side som du må slå ut før finale eventuelt. Ja. Det mange tøffe motstandere, og bare ta en match av gangen. En match av gangen, og en sten av gangen, og man et steg av veien, og en bit av gangen, og så videre. Det sånn man spiser en elefant og blir Norgesmester. Lykke til, Simon. Tusen takk.